Hola chicas y chicos, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video her på min lille, mitt lille univers. Jeg er jo så mainstream med disse introene mine at å finne på noe nytt, det er krise, og det får ikke jeg til. Så jeg tenker fort vekk at det gir vi opp med en gang. I hvert fall, hei hei, hvis ikke du har sett meg før. My name is Sarah, nice to meet you. I dag så skal jeg lage litt av sånn Snapchat-Q&A, rett og slett fordi jeg har fått veldig mange nye følgere, og det er ikke alle dere som kjenner meg like godt som de andre, kanskje. Så jeg tenkte i hvert fall å kjøre på med litt av Snapchat-Q&A. Jeg lurer på, når har du bursdag? Og jeg elsker deg. Jeg har bursdag 28. november, så jeg har ikke bursdag før om et halvt år pluss. Jeg er litt uskrevet. Ja, et halvt år. Når var ditt første kyss? Når var mitt første kyss? Gud av meg. Jeg hadde jo sånn første kyss, holdt jeg på å si, på typ barneskolen og sånne ting. Du skjønner greia, vi alle hadde det på en måte på barneskolen. Min første ordentlig kyss, sånn der real make-out session, altså. Her kjørte vi hardt på, jeg vil si 8. klasse, ja, starten av 8. klasse, sommeren til 8. Har du noen gang hatt en fest med drikking og sånn uten at foreldrene dine vet? Jeg er såpass englebarn at jeg drikker ikke. Du har lov å prøve, ok? Jeg starter på ungdomsskolen til neste år, og jeg bare lurer på om jeg bør grue meg til å starte på ungdomsskolen, og kommer til å miste alle venner jeg har på barneskolen. Så du lurer på om du burde grue deg til ungdomsskolen, og om du kommer til å miste alle vennene dine. Da vil jeg definitivt si at du burde ikke grue deg. For meg så var ungdomsskolen virkelig noe sånn, en forandring jeg trengte. Fordi det som er på den skolen, eller i byen jeg bor i, så er det sånn, du har, da jeg gikk på barneskolen, 4 barneskoler, nå er det bare 2, og 1 ungdomsskole. Det vil si at alle de skulle starte på samme ungdomsskole, så du kommer til å møte mange nye folk, men du kommer også til å omgås med de du går i klasse med. Jeg vet ikke hvordan din situasjon til, på en måte, klassen din er, på en måte, om du liker klassen din og sånne ting. Du kommer ikke til å miste vennene dine, med mindre det er på en måte naturlig, at det skjer naturlig. Jeg tror i hvert fall ikke det. Vil du helst hatt sånne sosiale medier, sånn som Snapchat, Instagram og sånn, eller vil du ha hatt YouTube? Jeg tror jeg ville valgt sosiale medier der, fordi for det første, jeg er avhengig. For det andre, jeg hadde mulighet til å lage videoer, på en måte, på Instagram for eksempel da. Jeg lurte på om, hva hadde du valgt hvis du måtte være verdens høyeste jente, eller verdens laveste jente for resten av livet? Godt spørsmål. Det er jo en situasjon man gjerne kjenner seg litt igjen i, ikke sant? Verdens høyeste, for da kan jeg gå rundt og se ned på alle andre. Om jeg er retard, eller? Nei! Hvis du hadde blitt arrestert for noe, hva ville du ha vært arrestert for? Tenk på den, du. Så jævlig søt. Hvis jeg skulle blitt arrestert, hva jeg ville blitt arrestert for? Å stjele for mange hjerter, selvfølgelig. Jeg har to spørsmål. Det ene er, hvor ser du deg selv om 10 år? Og det andre er, vil du helst stoppe frem 5 år, eller tilbake 5 år, og hvorfor? Ikke i Svelvik, som er den byen jeg bor i. Jeg driver fortsatt med YouTube, forhåpentligvis. Og jeg har kanskje muligheten til å på en måte leve av YouTube, at det er på en måte min first inntekt, eventuelt andre inntekt, og at jeg jobber med noe veldig kult på siden i tillegg. Jeg bor i Oslo, for da er jeg jo 28. Ah, girl! Jeg har reist mye da. Jeg er en bereist person, og kan reflektere og fortelle om forskjellige kulturer i både Asia, Afrika og Indonesia, liksom. Ja, Indonesia er ikke en egen verdensdel. I'm fully aware, men du skjønner. Og så var det spørsmål om hvis jeg kunne velge å gå 5 år frem i tid, eller 5 år tilbake i tid, hva jeg ville valgt og hvorfor. Jeg ville nok faktisk gått 5 år frem i tid, rett og slett fordi da slipper jeg all den her growing up-perioden, fordi jeg hater å være sånn der ungdom som er sånn, som blir så sykt emosjonell over alt mulig. Jeg vil bare hoppe over det stadiet, slutte å være deprimert, og så bare komme meg fuckings videre i livet. Det hadde vært helt nydelig for meg. Moving on. Hva er favoritt sminkemerket ditt, og hvorfor? PS, elsker deg og videoene dine. Altså, jeg har ikke noe favoritt sminkemerke, jeg har vel heller favoritter innenfor forskjellige sminkemerker, sånn jeg liker Estée Lauder Foundation, men jeg har ikke prøvd for eksempel en mascara derfra. Sminkemerkene jeg finner at jeg går mest til, typ MAC Urban Decay, de som på en måte alle kjenner til. Jeg kjøper egentlig ikke sminke så veldig ofte, rett og slett fordi at jeg liker egentlig å bruke penger på mer sånn opplevelser og sånn. Hvis du hadde vært et sminkemerke, hva ville du beskrive deg selv som, og hvorfor? Åh, dritsøt! Dere er så søte, herregud, er det mulig. Hvis jeg kunne beskrevet meg selv som et sminkemerke, hvilket ville det vært? Uff, Tom Ford, fordi exclusive! Men å være kokk eller båtfører? Hvis jeg kunne valgt mellom å være kokk eller båtfører, hva ville jeg vært? Kokk,
Fordi mat. Hvor har du mest lyst til å bo i hele verden? Hvor jeg har mest lyst til å bo i hele verden? For øyeblikket, altså av stedene jeg har vært, så vil jeg veldig gjerne bo i New York. New York er veldig sånn typisk my by. Jeg er veldig en sånn byjente, storbyjente. Trives aller aller best i større byer, på en måte veldig urbane steder. For eksempel type Grünerløkka på Oslo hadde vært Grünerløkka på Oslo. For eksempel Grünerløkka i Oslo. Perfekt, så jeg digger Grünerløkka. Grünerløkka er sånn... På verdensbasis, enten New York, LA eller typ et eller annet sted i Afrika. Jeg tror at å bo i Afrika for eksempel et år da, hadde vært veldig lærerikt. Men jeg er ikke en typisk person som vil på en måte settle down et sted. Jeg vil på en måte være på reisefot og ha det gøy rundt overalt og oppleve verden. Men akkurat nå så har jeg lyst til å flytte til Oslo. Hvilke triks kan du på trampoline? Cirka ingen, fordi jeg suger på trampoline. Hvis du kunne farget håret hvilken som helst farge, hva ville det vært? Altså, som dere ser da, så har jeg farget håret mitt blondt, og for å være helt ærlig så liker jeg meg selv mye bedre blondt. Jeg synes at det er en farge som passer meg mye bedre fremfor brun. Du får frem de blå øynene mine, og jeg vet ikke, jeg bare føler meg mye mer meg selv med blondt hår eller lyst hår, selv om jeg egentlig er en naturlig brunette som du kan se i toppen. Men jeg tror faktisk rosa eller noe sånt, det hadde vært jævlig fett, men jeg tør ikke da. Det er det som er greia. Når anbefaler du å begynne med sminke? Jeg anbefaler å begynne med sminke når du føler at du har lyst til det. Hvorfor skal... Jeg skjønner ikke hvorfor jeg skal legge meg opp i hvorfor når folk vil begynne med sminke. Altså, jeg sier vent så lenge som mulig. Det ville jeg gjort. Jeg angrer på at jeg begynte med sminke i en alder av, jeg vet da faen, 10, 11, noe sånt nå. Fordi jeg kunne ikke en dritt. Jeg så ikke ut. Jeg ville heller kanskje begynt å sminke meg litt hjemme og sånn, teste ut ting og sånt før jeg begynte å gå med det offentligheten, men det kan jo hende det bare er meg. Øyevipper som fingre, eller fingre som øyevipper. Jeg tror det ville vært veldig sånn klumsete å ha hatt øyevipper på fingrene, holdt jeg på å si, eller sånn. Nei, jeg tror ikke jeg syns noe om det, altså. Nei. Fingre som øyevipper blir jo veldig langt. Nå har jeg til og med korte fingre, og det blir veldig langt. Tenk å stille noen et sånt spørsmål. Når fikk du din første kjæreste? Min første ordentlig kjæreste, som var sånn, fikk møte familien, og var med i familiebursdag, og var liksom sånn, som I felt deep down in my heart. Det var nok eksen min, som jeg ble sammen med i August 2016. Ja, forholdet har tidligere ikke vært noe seriøst i det hele tatt. Det har vært sånn der to måneders greier. Og ikke noe sånn seriøst. Men jeg synes egentlig at det er på en måte bra. Nå blir det her kanskje litt sånn dypt. Jeg hadde tenkt at det her skulle bli en dritlettis video. Nei, for å svare litt ordentlig da, så synes jeg at man burde ikke rushe med å ha så mange kjærester. Og jeg synes at du heller burde på en måte ha ektefølte forhold, hvis det er mening. Ikke gå inn i et forhold hvis du ikke er på en måte... 100%. Det er hvertfall min mening, fordi da blir det litt sånn halvhjertet. Men ja, for å svare på spørsmålet ditt, eksen min var min første ordentlig kjæreste, så jeg vil si at jeg fikk min aller første kjæreste en alder av 16. På en skala fra 1 til 10, der 7 er det høyeste, hva er favoritttallet ditt i alfabetet? Men altså, hva da? Nei, jeg vil jo si at... Ja, men i helvete! Hvordan skal jeg liksom svare på det? Når skal du filme Q&A? Akkurat nå. Er du jomfru? Nei. Er du forelsket nå? Nei. Hvordan tror du livet ditt hadde vært hvis du hadde vært gutt? Jævlig chill. Hadde jeg sett jævlig bra ut og vært en chill fyr og sånne ting, så hadde jeg vel sikkert hatt masse damer etter meg som bare, ja, det er gøy! Hvis jeg hadde vært et rassøl, så hadde jeg nok fått høre det fra enkelte, ja. Det vil si my girl version. Men ja, nei. Livet som gutt hadde vel vært chill, selv om jeg kan tenke meg at det er stress til tider også. Men du vet, er du i en fight, så er det bare å slå noen rett ned, så er det liksom ferdig med saken. Fremfor å ha en diskusjon om det samme tema i et halvt år, ikke sant? Skjønner du greia? Mye chillere å bare kunne slå noen ned. Topp 10 beste mat. Damn girl, you asking the real questions. Ok, la oss gjøre dette her litt sånn fort og litt sånn... Speed round, ok. Taco, bakt potet, hamburger, lasagne, nei, jeg liker ikke lasagne, jo, det liker jeg. Lapskaus, mormors medisterkaker, altså, they're the real deal, for å være helt brutalt ærlig. Ostesmørbrød, sikker vinner, hver gang. Biff,
biff og fløtegratinerte poteter. Yum! Hvis du skulle vært gutt for en dag, hva er det første du ville gjort? Jeg hadde sagt unnskyld til alle jeg har vært et rasshøl mot. Ja, jeg har en litt dårlig dag i dag. Ja, jeg hater litt på enkelte gutter, men det, vet du hva, det får bare gå. Eventuelt tatt meg en sandwich midt ute i gata, bare for å ha gjort det, liksom. Nei, men hvis vi skal være ærlige da, og ikke kødde så jævlig mye. Altså, jeg ville jo sjekke utstyret. Jeg ville jo det. Vært sånn der, now I have a flying banana in my pants. Let's fucking check it out. Altså, hvor voldsomt må du kjempe mot trangen til å rope når isbilen kommer? Ta til betraktning at jeg er 17 år, så må jeg bekjempe den jævlig fucking hardt. Is er hjertet mitt. Hjertet mitt er is. Hvem er den kjekkeste kjendisen du vet om? PS, elsker kanalen din. Thanks, girl! Zac Efron? Altså, jeg mener, hvordan kan du ikke synes at det mennesket er fuck? King snydelig. Altså, definitivt Zac Efron da. Altså, jeg... Zac Efron da. Han er nydelig da, så det er... Med vilje, hva er det merkeligste stedet du ville kastet opp? Altså, nå skal jeg være helt brutalt ærlig med dere jenter og gutter og transgenders and everything. Jeg ville nok helt uten å kødde kaste opp, altså i en bøtte på rommet. For jeg orker ikke gris. Jeg orker ikke! Det blir så mye. Det er så stressende. Jeg hadde garantert ikke vasket det opp selv engang. Og da tenker jeg liksom fort vekk at, vet du hva, gjør det i en bøtte med litt vann oppi. Da slipper du det stresset for deg selv. Og oss andre. I gjennomsnitt, hvor mange ganger skader du deg når du danser i dusjen? Jenta mi! Det er ikke få for å si det sånn. Det er tryning. Det er smashe hodet i glassvinduet. Altså, plutselig får du en såpeflaske i trynet, og sjampo i øya, og altså, det er tryning her, det er tryning der, og hurra meg rundt. Altså, du går ut der, ser ut som en krigsherja jævel. Altså, for å være ærlig da, så er liksom ikke det å dusje i Norge så glamorøst og fredfullt da, som man skulle trodd, til tross for at vi bor i verdens rikeste og lykkeligste land. Amen. Og med det, mine venner, så avslutter vi denne Snapchat Q&A-en. Jeg håper virkelig at du likte denne videoen her, og hvis du gjorde det, så må du huske å legge igjen en tommel opp, slik at jeg vet at du vil ha flere sånne Q&A's, hvor dere blir bedre kjent med meg, og i denne videoen her så er det veldig mange forskjellige typer humør, og det får vi rett og slett bare beklage her og nå på stående fot. Som jeg sa i min forrige video, så skal jeg på Tusenfryd nå til helgen, 13. mai, lørdag 13. mai, fra klokken 12 til klokken 1, noe sånt nå. Jeg kommer nok til å være der mye lenger enn det, ikke bare en time, sånn at hvis dere ser meg rundt på Tusenfryd den dagen, så er jeg nok sannsynligvis der. Jeg vil gjerne møte mange av dere, så jeg håper å se mange av dere der. Det er også en rabattkode, Nordic2017, når du handler på nett, så får du et eller annet i rabatt. Billetten vil da koste 249, eller 249 kroner. Men ja, det var det. Rett og slett. Håper at du likte videoen. Sleng igjen en koselig kommentar. Abonner på kanalen min. Trykk på bjella ved siden av. Da blir du notifisert. Notified. Hver gang jeg laster opp en splitter ny raw ass video. Jeg håper at du likte videoen. Vi chattes i min neste. Ha det bra!